Hei! Løper rundt huset nå. Åh, så fin! Så. Ronja, kom med deg. Ja, kom med deg. Tisse litt. Åh, så flink. Har Ronja vært ute og kjørt bil? Ja. Har du vært ute og kjørt bil? Da er det godt å gå på do, vet du. Ja. Der kommer Ronja. Ja, der kommer Ronja. Har du dusjet i dag? Ja, her Ronja bader. Ja. Vært flink, gutti. Ja, kan du komme nå? Skal jeg zoome litt mindre her? Sånn. Hei, Ronja. Hei, hei. Ja, å, så søt. Å, så søt, ja.